Og la meg begynne med å gratulere Jens Stoltenberg. Gratulere Jens Stoltenberg med et godt valg, med en ny regjering, og la meg da også benytte anledningen til å gratulere alle de nyutnevnte statsrådene i Stoltenbergs nye regjering. Vi er et opposisjonsparti, og vi skal drive etter hver eneste statsråd hver eneste dag. Men først skal de selvsagt få tid og mulighet til å sette seg inn i de saksfeltene de nå skal betjene. Det er en del av den rausheten og romsligheten som eksisterer i norsk politikk, og den skal vi selvsagt forvalte på en ordentlig og ryddig måte. Men når den politiske hverdagen kommer, så skal ingen statsråd være trygg i forhold til at Fremskrittspartiet som det fremste opposisjonspartiet kommer til å følge svært nøye med på hva de foretar seg, eller skal jeg si hva de lar være å foreta seg, for det er vel så viktig i norsk politikk. Og vi kunne allerede se konturen av hva vi har i vente da Stoltenberg la frem Soria Moria II-erklæringen. Det var en sjelden grå plattform. En plattform som vitner om at det er Arbeiderpartiet som er det store toneangivende partiet i dette trepartisamarbeidet. Det er knapt mulig å få øye på SV og Senterpartiet. Og det er vanskelig å finne de konkrete, forpliktende formuleringene i plattformen. Kanskje betyr det at de lærte fra forrige fireårsperiode, hvor de faktisk kom med en del løfter. Men de endte da også opp med å være tidenes løftebrudd regjering. Nå har de valgt en annen strategi, nemlig ved å skyve alle vanskelige spørsmål foran seg. Det er nemlig ikke mulig for Stortinget i dag å vite hvordan regjeringen har tenkt å løse en del av de helt elementære samfunnsutfordringene. Det får vi vite en eller annen gang i de månedene og årene som ligger foran oss. Og det vitner også om, ikke bare at Arbeiderpartiet er det dominerende partiet, men det vitner også om at det er sterk uenighet mellom de tre partiene. Mye sterkere uenighet enn de er villige til å gi uttrykk for, enn de er villige til å innrømme, men den er der. Og de kommer til å måtte slåss på mange viktige saker. Jeg tror jeg allerede nå vil slå fast fra Fremskrittspartiets side at jeg håper at det ikke er SV som får avgjørende innflytelse, hverken i olje-, gass- og energipolitikken, eller i valgfrihetspolitikken, for det kommer til å bety en samfunnsutvikling i en helt annen retning enn det Fremskrittspartiet ønsker seg. Men for all del, i dag er vi rause, gratulerer den nye regjeringen, og får tillate oss også å ønske dem lykke til i det viktige arbeidet som ligger foran dem med å styre landet. Avmålt applaus, kaller man det. La meg så få lov å gratulere dere. Gratulere Fremskrittspartiet med det beste valget i Fremskrittspartiets historie. Det skal vi være stolte av. Det var en krevende valgkamp. Men det visste vi. Vi vet nemlig vi erfaringsmessig at vi er interessante, populære, spennende mat for norske journalister når det ikke er valg. Men når valget nærmer seg, da er det om å gjøre å tie Fremskrittspartiet mest mulig ihjel. Det kunne jo hende at vi vant. Det kunne jo hende at vi vant, og det kunne jo hende at vi da trådte inn i regjeringskontorene for første gang og faktisk fikk hånden på rattet til å gjennomføre viktige Fremskrittspartipolitikk. Sånn ville man ikke ha det denne gangen. Men vi oppnådde en helt avgjørende ting ved dette valget. Nå er debatten om hvorvidt Fremskrittspartiet skal være, kan være, bør være et regjeringsparti for fremtiden, den er over. Nå har vi fått rotfeste i det norske folk i forhold til tankegangen, ideen om at selvsagt Fremskrittspartiet som landets nest største parti også er å regne med i kampen om fremtidige regjeringsdannelser. Den debatten er nå over. Og det betyr at neste gang vi går til valg, så vil det være å regne som helt selvsagt
at Fremskrittspartiet skal kunne ta del I en ny regjering. Vi har fått en rekordstor stortingsgruppe, som nå vel konstituert og fordelt på ulike stortingskomiteer. Det har vært en god prosess for partiet. Det har vært en god prosess for representantene, og mitt soleklare inntrykk at stortingsgruppa fornøyd. Godt fornøyd med nye oppgaver, for vi har kastet rundt på mye, satt både erfarne og nye stortingsrepresentanter til viktige arbeidsoppgaver I de 4 årene som ligger foran oss. Og det viktig. Det viktig fordi vi har en, en jobb å gjøre som det ledende opposisjonsparti. Derfor det viktig. Og jeg ser frem til å se alle våre nye stortingsrepresentanter, men også de mer erfarne, blomstre I nye oppgaver, være tøffe utfordrere til de aktuelle statsrådene og vise det norske folk at det mulig å tenke annerledes I styringen av Norge. Så jeg lyst til å gratulere Øyvind Korsberg, som nå blitt Stortingets første vicepresident. Det et viktig arbeid som ligger foran han, på vegne av Fremskrittspartiet, men først og fremst på vegne av hele Stortinget og på vegne av det norske folk. Stortingets presidentskap skal ikke være politisk. De skal være mest mulig samlet. De skal forsøke å gjøre en jobb på vegne av Stortinget, slik at vi ivaretar de interessene til innbyggerne som vi skal gjøre som folkevalgte. Og vi var rause også der. Fremskrittspartiet skulle I hvert fall etter matematikken ha 2 medlemmer I presidentskapet. Vi valgte å tilby en stortingspresident til Kristelig Folkeparti. Fordi vi mente at det kunne være en hyggelig, raus gest overfor et parti som vi I årevis har sagt at vi ønsker å samarbeide med. Så får vi se nå da, om det har noen betydning, har noen effekt på det indre liv I Kristelig Folkeparti. Det det bare tiden som vil vise. Men la meg også få lov å gratulere Høyre. Høyre gjorde et godt valg, og de gjorde et viktig valg. Fordi veien frem til 2013, den dreier seg både om at Stortinget trenger å ha en krevende opposisjon, men den dreier seg også om at vi skal kunne utmeisle et realistisk alternativ foran stortingsvalget I 2013. Og nå har Høyre og Fremskrittspartiet klart det formidable kunststykket å få en samlet oppslutning på over 40%. Det forteller meg at et flertall mellom de 2 partiene innen rekkevidde hvis vi jobber smart. Hvis vi samarbeider, hvis vi har et felles mål, og ikke minst en ambisjon om å etablere en regjeringsplattform sammen for å fornye Norge I riktig retning. Det innen rekkevidde.